President, i fjor høst hadde vi en tilstrømming til våre grenser som ingen hadde forutsett. Når det på et par måneder i fjor høst kom opp mot 20 000 asylsøkere, så er det klart at dette skapte enorme utfordringer i hele mottakskjeden vår. Alt fra mottaksplasser, hotell, grensekontroll, politi og utlendingsforvaltning var i en ekstraordinær situasjon. Fortsatt er Utlendingsdirektoratet under et høyt saksbehandlingspress, og det jobbes hardt med å bosette flyktninger ute i norske kommuner så raskt som mulig. Flere har i dag vært inne på det bakteppet vi har når denne saken behandles. Det er fortsatt borgerkrig og stor uro i Syria. Flere millioner mennesker er drevet på flukt. Naboland som Libanon, Tyrkia og Jordan tar nå imot over 1 million flyktninger fra Syria. På verdensbasis er det oppimot 60 millioner mennesker drevet på flukt av ulike årsaker. Hver dag ser vi nye bilder av båter som krysser Middelhavet inn til Europa. De områder som allerede var urolige, blir mer urolige grunnet terrororganisasjoner og lovløse tilstander. For regjeringens vedkommende har det viktigste vært å sette Norge i stand til å møte den situasjonen som oppstod i fjor høst. Det er ingen tvil om at mye kunne vært gjort bedre. Mange ting ble oppdaget underveis og er nå under forbedring. Det er likevel viktig å huske at vi i juni i fjor bygde ned vår kapasitet for mottak av asylsøkere. I september og november sleit vi å få plass til alle. Så jeg vil takke alle de som sto på og som står på dag og natt for å gi de som trenger det mest den omsorg og behandling de fortjente. Det står stor respekt av den jobben som ble lagt ned og som legges ned. Ikke minst er det mange tusen frivillige som bruker store deler av sin fritid på å hjelpe til i situasjonen. Presidentsaken som i dag behandles er en rekke saker og tiltak som regjeringen har satt i verk for å møte den ekstraordinære ankomsten av asylsøkere. Allerede i mai ble Siem Pilot leid inn for å være Norges bidrag i operasjon Triton i Middelhavet. Båten er der fortsatt og gjør en uvurderlig innsats. Jeg vil gi honnør til det norske mannskapet som gjør en formidabel innsats i Middelhavet. Gjennom hele høsten fulgte regjeringen opp med budsjettfullmakter og proposisjoner om mer penger for å møte tilstrømmingen. I starten av oktober la regjeringen frem et statsbudsjett som følges opp av en tilleggsproposisjon der vi foreslo å bruke 9,5 milliard kroner på blant annet flere saksbehandlere, polititjenestemenn og mottak. Med andre ord, president, regjeringen har fremmet en rekke forslag til Stortinget for å få på plass de nødvendige bevilgningene. Innstramming av asylpolitikken er viktig av flere grunner. For det første er det helt grunnleggende at man har kontroll med grenser, og at man har de verktøy som skal til for å kunne håndtere ekstraordinære tilstrømminger til Norge. Dessuten har dette en sterk signaleffekt. For det andre er flere av foreslåtte innstrammingene egentlig krav som fremmer integrering. Krav om norsk, samfunnskunnskap og kunne forsørge seg selv eller underholde familien er alle krav som fremmer integrering og som fører til mindre belastning på våre velferdsordninger. For det tredje er det viktig at Norges regelverk er på samme nivå som våre naboland. Vi kan ikke ha et regelverk som gjør Norge mer attraktivt enn andre stater i Europa. President, i dag vil Stortinget vedta en rekke innstrammende forslag. Og i øyeblikket er asyltilstrømming til Norge lav. Ja, svært lav akkurat nå. Men samtidig vet man at tilstrømming i fjor kom på seinsommeren og utover høsten. Nå står vi heldigvis bedre rustet, både ressursmessig og lovmessig, til å takle en eventuell ny stor tilstrømming. Det er jeg glad for. Samtidig må regjeringen følge situasjonen nøye og raskt komme tilbake til Stortinget med nye forslag om det skulle være nødvendig. President, det er siste års begivenheter. Den arabiske våren, krigen i Syria, russisk aggresjon på Krim og i Øst-Ukraina, konflikt, sult og krig i Afrika og terroraksjoner har vist oss en ting. Norge blir en del av det. Det som har vært utenriks- og sikkerhetspolitikk før, blir raskt innenrikspolitikk nå. Selv om ikke regjeringen får gjennomslag for alle innstrammende forslag vi har fremmet, jeg er glad for at det er et bredt flertall på Stortinget som fortsatt ønsker en strengere og mer rettferdig asylpolitikk. De som kommer til Norge skal få en sjanse til å bli gode samfunnsborgere, som bidrar til verdiskaping og velferd. Derfor må man ha en politikk som sørger for at man har kontroll over asyltilstrømningen.